Hei, i dag skal vi lage eddere ved å bruke multisim. Dagens oppgave er altså å lage eddere ved hjelp av multisim. Hva er en edder? Vel, det er en som legger sammen to tall, A og B, binære tall. Her er sannhetstabellen for en såkalt halvedder. Hvis A og B er 0, så er summen 0, og så er det ikke noe mente. Hvis A er 0 og B er lik 1, så er summen lik 1, heller ikke noe mente. Og hvis A er lik 1 og B er lik 0, så er summen igjen lik 1, ikke noe mente. Men hvis begge to er lik 1, så er summen lik 0, og så får vi mente. Denne konstruksjonen her realiserer dette her. Dette her er altså en sigmaen her som kommer ut her. Det er en XOR-funksjon av A og B. Det her er symbolet for XOR. Og så når både A og B er høy, så får vi mente. Og det kan vi da ende sammen A og B. Så da er det bare å realisere denne halvedderen. Vi må hente oss en XOR. Så må vi hente oss en AND. Så må vi ha noen inputs. Vi kaller de henholdsvis A og B. Og så må vi ha noen prover, som vi kaller for sigma og se ut. Og her har vi realisert vår halvedder, så det er bare å se om den virker. Starter programmet, kjører i 1 på A, da lyser sigma. Summen er lik 1. Setter vi B til lik 1, så igjen så lyser sigma. Summen er lik 1. Hvis begge to settes til 1, så lyser se ut, for da får vi mente, og summen er lik 0. Så denne fungerer. Så har vi lyst til å lage en hierarkisk blokk av denne halvedderen. Vi kaller den for halvedder. Det er 2 innganger, det er 2 utganger. Der kommer halvedderen på plass. Vi må fylle den med innhold. Vi bare kopierer det vi har. Går inn i halvedderen. Og så kopierer vi inn det vi hadde. Så henger vi det sammen. Så tar vi og rydder litt, og så definerer vi inputene som A og B, og outputene som sigma og se ut. Så tester vi om denne halvedderen er lik det vi har hentet derfra, sånn for sikkerhets skyld. Det lyser når A er lik 1, det lyser når B er lik 1 på sigma, og det blir mente når begge to er lik 1. Og halvedderen oppfører seg likedan som det som er over, så da er vi trygge på at den halvedderen gjør det den skal. Så kan vi da sette sammen en sånn halvedder til en fulledder, sånn at vi kan ta med oss mente som kommer inn før halvedderen. Og da har vi en sånn sannhetstabell, hvor vi har A og B, og så C inn. Når alle de er 0, så er det 0, 0, 0 på utgangen. Når vi har 0, 0, 1, og vi har et mente inn, så skal sigma være lik 1. Og når vi har 0, 1, 0, så skal også sigma være lik 1. Og når B og C1 er lik 1, så skal C ut være lik 1, men selvfølgelig da skal sigma være lik 0. Og sånn er det nedover her. Her ser vi at vi kan ta og lage en såkalt fulledder av 2 halveddere. Se ut kan en finne ved hjelp av en SSOP, som kan forenkles til dette uttrykket her. Så der har vi A XOR med B, det er jo det vi får ut fra den første halvedderen. Og så skal det endes med C1 pluss A ganger B. Så da har vi altså C
ut her, som AB, det det vi får herifra, og så det AX år med B, det vi får der ovenifra, som skal ta og endes med C inn, som her. Og det det vi gjør, vi tar den, og så ender med C inn, og så årer vi på grunn av dette plusstegnet her, så her har vi altså C ut. Så har vi sigma, og det som kommer ut her, det altså AX år B, X år med C inn, og så da har vi AX år B pluss AX år B, X år med C inn, og det det vi får ut her. Har du problemer med å følge med i dette lille regnestykket her, så foreslår jeg at du leser litt mer i boken Grunnleggende digitalteknikk, som jeg skrev for et par år siden. Der går vi nøye gjennom dette regnestykket. Sånn. Så her har vi en halvedder, så putter vi på en ny halvedder. Da har vi altså 2 halveddere, så vi skal gjøre til en fulledder. Her tar vi og bare putter med oss dette her, så vi husker hvordan dette skal kobles opp. Så får vi, når vi kobler sammen disse halvedderne, så får vi noe sånn beskjed fra softwaren at vi må ta og fikse i noen sånne navnekonflikter. Det bare å trykke OK. Og så her har vi da satt sammen. Her kommer noe fra sigma, fra den første halvedderen, som skal gå inn der. Og så det denne som kommer fra C out, den skal gå inn i den åren der. Og så kommer C inn, den skal gå inn der på B-en i den andre halvedderen. Og så det sigma som går rett ut her, og så det C out. Så nå har vi altså realisert en fulledder. Vi bare tester at han virker. Her har vi altså 1, 1, 1. Da lyser 1 på sigma her, og vi har også mentepropagering. Så da det å ta vare på dette her som en fulledder. Vi kaller det for en fulledder. Han har 3 innganger, han har 2 utganger. Sånn ser han ut. Så må vi editere den her. Da går vi og trykker på det lille symbolene. Så velger vi alt det vi har her, for det jo det vi skal putte inn i fulledderen. Igjen så får vi noen sånne navnekonflikter, det bare å trykke OK. Så, etter å ha ryddet litt og gitt navn her, så ser det sånn ut. Da har vi jo skaffet oss en fulledder. Så tester vi at fulledderen gjør det samme som disse 2 halvedderne vi hadde satt sammen og laget til en fulledder. Her, når vi har enere på alt sammen, så lyser det på her og her, og her og her. Så 1, og så 1 i mente, det stemmer. Så kan vi sette sammen disse her fulledderne, slik at en kan lage noe som summerer binære tall. Her har vi satt 4 sånne fulleddere sammen. Her det mente som kommer inn, og så har vi da mente som går oppover på denne måten her, og så har vi jo da det minst signifikante bittet her, og så her det mest signifikante bittet. Her en blokk som viser mente inn, mente ut. Her det ene binære tallet A, som kan bli opp til 15. Og her også et tall som kan bli opp til 15. Her jo det 8, her det 4, her det 2, og det 1, og summen det 15. Og så kan vi få ut en 4-bits sum. Da begynner vi med å hente inn eddere. Og så bare pøser vi på med fulleddere på denne måten her. Og så har vi de 4 inputsene her med tall, pluss mente som kommer inn til den edderen.
så må vi kunne vise resultater på en eller annen måte. Og da finnes det noe som heter Hex Display, som gjør det lett at her kommer ut dette displayet her. Og hvis du putter noe her, så er det minst signifikante bitet, og her er det mest signifikante bitet. Så hvis du får inn en ener her, så lyser det opp 8. Sånn, her har jeg da satt på plass 2 sånne her heksadesimale displayer. Den ene har jeg koblet til alle sigmaene, og den siste har jeg koblet til den siste sigmaen, sant, som da gir om det flyter over. Så lager jeg meg en 4-bit adder. Den har altså 9 innganger, det er disse A-ene og B-ene pluss C0, og så har han 5 utganger. Han har 1, 2, 3, 4 sigmaer, og så har han en sånn C-ut på hele 4-bit-adderen. Så gjør jeg det som jeg har gjort tidligere, og nå bare hopper jeg over en god del av trinnene og viser sluttresultatet. Her har vi A1 her borte, og B1 C0, og her A2 B2, A3 B3, A4 B4. Så har jeg satt sammen disse 4 fulladderne, og får ut sigma 1 til sigma 4 pluss C4, som er menten som kommer ut av 4-bits-adder. Så tester jeg det hele. Her har jeg da en 4-bit-adder, og her har jeg den samme 4-bit-adderen. Så har jeg kjørt alle mulige kombinasjoner av dette her, og fått det samme tallet der som her. Så da er jeg rimelig lykkelig med min 4-bit-adder. Og det var vel omtrent det vi skulle gå igjennom i dag, tror jeg. Ja. Så nå har vi altså lært oss å lage addere ved hjelp av multisim. Jeg håper du har hatt nytte av denne lille forelesningen.